Vær så god, Katarina, da er scenen din. Flott. Tusen takk, Anders, og velkommen alle sammen til lunsj med den glemte klimakjempe. Mitt navn er Katarina Bramslev, og jeg er daglig leder i Grønn Byggallianse. Dette webinaret er en del av noe som heter World Green Building Week, hvor vi og våre 70 søsterorganisasjoner har ekstra fokus på hvordan vi kan bekjempe klimaendringen fra bygg- og eiendomssektorens side denne uka her. Så det pågår hundrevis av ulike aktiviteter, sånn som dette her, over hele verden. Og det gir håp om at vi kan stå sammen og få slutt på den uheldige utviklingen som vi er inne i. Dette webinaret det lagres og legges ut på vår nettside, så hvis du hører noe du blir inspirert av og har lyst til å dele med en kollega, så er altså det mulig. Og som Anders sa innledningsvis, så er det en Q&A nederst på linjen, hvor dere kan skrive inn et skriftlig spørsmål. Og så skal jeg prøve å svare så godt jeg kan på slutten av denne halvtimen. Og det vi ikke rekker å svare på da, det kan vi ta på e-post. Så vi oppfordrer alle til å spørre. Det var vel det praktiske rundt det. Jeg er en person som lar meg lett inspirere, og litt til skrekk for min mann og resten av familien når jeg har vært på en utstilling eller vært på besøk hos noen eller sett noe, så kommer jeg ofte sprullende tilbake og sier at nå har jeg fått en idé. Og sist idé, da gikk hele sommerferien til mannen min med å da snekre en drivhus i garasjen etter at jeg har blitt inspirert av hvordan man kan dyrke microgreens. Det jeg har blitt inspirert av denne uken, det er et besøk på Klimahuset i Oslo. Og for et bygg og for en utstilling. Mange av dere har sikkert sett allerede. Det er Universitetet i Oslo, eiendomsavdeling, som har bygget det med økonomisk støtte fra Ulstein Mo. Og det er et future-built prosjekt som da har vist at man kan halvere klimagassutslipp i selve bygget. Både ved hjelp av materialbruk, mye tre, men også en spesiell betong som har lavere utslipp enn den lavkarbonbetongen vi etter hvert nå har blitt kjent med. Overvannshåndteringen var helt spesiell, hvordan de samler vann på taket, og så kommer det ut i en spiss i det ene hjørnet, sånn at når man sitter inne i auditoriet, så ser det ut som en sånn Niagara Falls i miniatyr, som da styrter utenfor vinduet. Store vinduer, får lyset inn, og en himling som gjenspeiler naturen omkring og gir følelse av å være ute selv om man er inne. Og så er det da en utstilling beregnet nå på barn eller ungdom mellom 14 og 16 år. Og kjempespennende utstilling som også gir håp om at vi kan gjøre noe. Så det blir nok ikke noe klimahus i hagen her hos oss, men i hvert fall en familietur hvor jeg skal få med både min far, min mann og mine voksne barn, håper jeg, inn for å se klimahuset. Så det er litt sånn innledning på at det er håp. Titlen i dag er altså Den glemte klimakjempen, og noen av dere har kanskje hørt at vi har brukt dette begrepet nå, i hvert fall siden sommeren. Hvorfor det? Jo, klimakjempen, fordi dels er vår sektor, bygg- og eiendomssektoren, den største fastlandsnæringen, så vi er en stor aktør i yrkessammenheng, i næringssammenheng. Klimakjempen, fordi vår sektor står for, Asplandiak har regnet på en rapport for BNL, at vi står for 16% av klimagassutslippene i Norge. I tillegg så kan man godt regne inn de utslippene som kommer fra materialer som produseres utenland, som brukes i norske prosjekter. Så hvis man for eksempel sammenligner da med flytrafikken som står for 2%, så vil jeg påstå at dette her er ganske mye. Så derfor altså en klimakjempe. Og hvorfor kaller vi oss den glemte? Jo, det er vi spesielt med tanke på myndighetene, for vi føler ofte at, at myndighetene ikke har sett potensialet som ligger i vår næring. Hvis man ser på Klimakur, som jo da er forrapporten til det som skal bli en stortingsmelding i år om klima, så var vi knapt nevnt, i hvert fall veldig diffust her og der.
Og vi håper jo at myndighetene vil få øynene opp for hvor stort sparepotensialet det i vår sektor. Vi har regnet på at det mulig å halvere utslippene, og det potensialet da like stort som om vi skulle fjerne alle fossile biler fra trafikken, altså 2,3 millioner biler. Så derfor så mener vi at det riktig å kalle seg den glemte klimakjempen. Mattis, direktør i Stor-Oslo Eiendom, holdt på et innlegg på den grønne digitale Arendals uke og sa det at han var glad for å jobbe i denne verstingnæringen. Hvis man var opptatt av klima, så det virkelig her man kan gjøre en innsats. Så det en positiv innstilling som vi liker å høre. Og vi mener jo som sagt at det håp, og det masse vi kan ta tak i, og for å halvere utslippene så har vi satt opp 5 tiltak i vår klimakur. Alt det jeg sier nå, for det som dere ser så viser jeg ingen bilder, men alt det jeg sier nå det finner dere på hjemmesiden vår. Og vi vil da legge ut en lenke til informasjon som Anders allerede har lagt ut, så dere slipper å notere alt. Men da kan dere vente og se på det etterpå. Men alt altså skrevet ned og dokumentert. Men jeg tenkte jeg skulle gå gjennom disse 5 tiltakene. Det første at vi må rive mindre. Vi river over 20 000 bygg i dag. Og vi har da regnet på at hvis man for eksempel river et kontorbygg på 10 000 kvadratmeter for å så bygge opp tilsvarende igjen, så tilsvarer det et års utslipp fra 5 000 personbiler, bare for å relatere det til noe. Og så det selvfølgelig sånn at noen ganger så må man rive, det kan være mange gode grunner til det, men vi har gått igjennom og diskutert det med en del av våre eiendomsmedlemmer og spurt hvorfor ble det bygget revet, kan vi få høre litt om historien bak. Og så har vi kartlagt årsaker, sett på hadde vært mulig å gjøre det på en annen måte, med økt kunnskap. Kanskje bygger det på misforståelser, kanskje bygger det på mangel på inspirasjon, eller at man ikke tenkte seg om. Og så har vi altså gitt ut en veileder, tenk deg om før du river. Her har vi også masse gode eksempler på prosjekter som nettopp ikke har blitt revet, men hvor man har fått til gode prosjekter allikevel. Og det det mange eksempler på. Huset som jeg sitter i og bor i 300 år gammelt. Det har vært kafé, det har vært skole, basar og hjem for mange familier. Det jo litt besnærende å tenke på at under franske revolusjonen så bodde det altså en familie her. Og det gir jo det huset en helt spesiell sjel og atmosfære. Nå det mange bygg som blir revet eller som man vurderer om man skal rive, som ikke så gamle og som ikke har den sjelen. Men vi kan for eksempel nevne at av BREEAM-sertifiserte bygg så det jo veldig få som får den høyeste sertifiseringen, altså BREEAM Outstanding. Det 1-2% som får det. Og i Norge så det 5 prosjekter, altså 4 som har fått det på ferdigstillelse, som liksom det vi egentlig regner med, og så det en som tillegg som har fått det på prosjektering. Men hvis man tar med de 5, så 2 av de eksisterende bygg som har blitt rehabilitert. Og det viser jo at man kan få til både energieffektivitet, godt inneklima i tillegg til klimagassreduksjoner også i eksisterende bygg. Og hvis dere går inn på siden vår, så vil dere se en inspirerende liten video som Bodil Motske undervisningsbygg har blitt intervjuet og viser fram en skole som de har rehabilitert, sånn at man nesten føler at man en ny skole med veldig gode kvaliteter. En liten nyhet på det området, eller for noen av dere har fått det med dere allerede kanskje, for vi skrev det faktisk i vårt forrige nyhetsbrev, men vi vil nok se at flere kommuner kommer til å stille ekstra spørsmål om det nødvendig å rive, fordi man nå har økt fokus på klima. Og Oslo kommune har i sin klimaveileder blant annet det spørsmålet som de da stiller til utbyggere. Så det første av de 5 altså det å rive mindre i vår klimakur. Det andre å ombruke flere materialer. Og hvorfor det? Jo, dels så viser rapporten fra Aspeland Viak som jeg nevnte tidligere, og også videre bearbeiding som vi har fått kontekst til å gjøre for oss, at over 50% av utslippene fra vår sektor det kommer fra produksjon og transport av nye materialer. Og da sier det seg selv at hvis vi kan ombruke, og da sparer man over 90% av utslippene ved da ombruk. Noe går kanskje ned til bearbeiding og flytting og så videre, men det mye å spare.
EU kommer også nå med krav, vi har et krav om at vi skal ha 70% materialgjenvinning eller ombruk, og i Norge så hadde vi siste statistikk som vi kjenner fra 2018 lå vi på 43. Så det altså 43% av bygningsavfallet som da ombrukes eller materialgjenvinnes. Så her har vi mye å hente, og dette kravet skal faktisk gjelde allerede fra 2020. Så både fordi det en reell klimagevinst, og selvfølgelig også det at vi da tar vare på mange naturressurser som det begynner å bli knapphet på, og fordi at EU krever det, så vi nødt til å ombruke flere materialer. Et godt eksempel her Christian Augusts gate 13, som jeg også var på besøk på hos denne uka her, hvor Entra har bygget et ombrukshus og vist at det delvis rehabilitering, delvis nybygg. I den rehabiliterte delen så har de fått til over 90% direkte ombruk ved å bruke egne materialer, men også hente det blant annet fra det gamle PVC-bygget. Så her har de altså samarbeidet med en annen byggherre, med Bråten, for å få blant annet ventilasjonssystemer og mange andre bygningsdeler. I det nye bygget så har de greid å få til 30-40% ombruk. Så det også et veldig godt og inspirerende eksempel. Entra har her brøytet vei og åpne på at det har ikke vært enkelt og rimelig. Samtidig så sier de som jobber med prosjektet at det har vært så gøy, fordi her føler de at de med på nybrottsarbeid. Og det vi i Grønn Byggallianse jobber med, det jo å prøve å få til at flere skal kunne gjøre dette her. Dels med erfaringer fra Entra, men også andre erfaringer. Vi har blant annet identifisert at en grunn til at mye skiftes ut og kastes i eksisterende bygg, at leietakespekken krever at det skal se nytt og fresht ut. Og vi har derfor startet et samarbeid med en del store innleiemeglere, og vi har akkurat kommet ut med en kunnskapspakke for meglere, med en veileder for kontorleie, hvor vi blant annet oppfordrer til en dialog med leietaker, sånn at man kan blant annet få til mer ombruk, sammen med en del andre viktige klima- og miljøtiltak. Vi planlegger også mer materiell innenfor ombrukskartlegging, så det kommer vi tilbake til. Det altså noe vi jobber med. På dette med materialgjenvinning så skjer det mye, og en nyhet kan dele her var jo akkurat at Enova har gitt støtte til Rockwool til en ny smelteovn, sånn at det mulig å gjenbruke eller få til materialgjenvinning av steinull. Så det viser jo at her satses det hos flere produsenter, sånn at vi får en større andel resirkulert materiale eller gjenbrukt materiale i sin nyproduksjon. Så det flott av Enova å støtte dette her, og kjempefint av produsenten da Rockwool å ta tak i det. Vi ser også at det kommer som et krav fra EU, at man da må ha en viss andel gjenbrukt materiale i nye materialer. Så det altså tiltak nummer to. Altså rive mindre, ombruke flere materialer, og så det tredje, det da å velge materialer og løsninger med lave klimagassutslipp. Og da må man jo begynne å regne og lage klimagassregnskap. Det har Statsbygg var det første aktør ute i vår næring med å begynne å lage klimagassregnskap. Vi har fått en standard for det. Og vi starter også opp online kurs på dette i høst, spesielt for byggherrer, hvordan bestille og bruke et klimagassregnskap. Det første kurset allerede fullt, men det i november har fortsatt noen ledeplasser. Og vi kan også, vi har også intervjuet Synnøve Sandberg, som administrerende i OSU, som kan fortelle at det å begynne å lage klimagassregnskap har hatt stor påvirkning for deres utvikling, og at det har ført til mer, altså bedre løsninger med lavere klimagassutslipp. Med erfaring til klimagassutslippene som gjort, så vet vi at det mulig å få til en 20% reduksjon uten ekstra kostnader, så det kan man trygt sette seg som mål. Og FutureBuild-prosjektene har vist at det mulig å få til i hvert fall 40%, kanskje opp til 50%, hvis man da leter med lys og lykte og prøver å finne materialer.
Grønn byggallianse har sammen med Kontekst nå helt fersk ute en ny grønn materialguide som dere finner på nettsiden vår. Der kan dere se hvordan spennet er innenfor ulike materialtyper, sånn at dere kan gå ut og stille spesifikke krav. Det ligger også noen terskelverdier der, så dere kan begynne å stille krav til enkeltmaterialer. Men, som jeg sa innledningsvis, så er det også løsningene som har mye å si. Og erfaring fra Brattørkaia, Powerhouse Brattørkaia, professor Sverre Smeplass der, som også jobber i Skanska, forteller at noen av de største besparelsene de gjorde der på materialer var å velge noen spesielt spennarmerte betongdekker som gjorde at man kunne klare seg med et slankere dekke, færre søyler og dermed mindre materialer. Og som han sa, han er en godt voksen mann og sa at vi måtte tenke sånn som vi faktisk gjorde på 70-tallet, hvor materialene kostet mer. Så det er ikke bare det å velge enkeltmaterialer med lavutslipp, men altså velge løsninger som totalt sett gir lavutslipp. Og det kan man altså regne seg fram til. En god nyhet der, det har du sikkert fått med dere, men regjeringen har da bestemt at Norcem Heidelberg skal få penger til CCS, sånn at vi i Norge faktisk kan greie å bestille nullutslippsbetong etter hvert. Det tror jeg blir en betydelig eksportartikkel og en glede nytt på hvordan innovasjon og miljø kan henge sammen, og jeg tror jo det at norske byggherrer har etterspurt dette i lang tid, har vært med på å utvikle eller gjøre at Norcem nå er klare for å kunne tilby dette her. De har jobbet lenge med å få til en betong som har lave utslipp, men så vet jeg at for å komme helt ned i null, så må man altså ha karbonfangst. Og det har vi også nå fått statlig støtte til, så det er flott. Så det å velge materialer og løsninger med lave utslipp, det er altså tips nummer tre. Så kommer vi til nummer fire, og det er å da kreve fossilfri og etter hvert utslippsfri byggeplass. Det var vel Oslo kommune som var først ute med å begynne å sette fokus på det, og man så blant annet at 30% av transporten i Oslo var bygg- og anleggstrafikk, og at det var store utslipp fra byggeplassene fordi man brukte fossile maskiner. Jeg tror det var Kultur- og idrettsbygg i Oslo som var første aktør ut på Lambertseter Fredbrukshall ved å kreve fossilfritt, altså det vil si at man prøver å få til elektriske maskiner, men man bruker biodiesel, annen generasjons biodiesel, der man ikke får til fossilfritt. Og så stilte da Oslo kommune krav om det på alle sine byggeplasser. Og etter hvert så har man da hentet inn en del erfaring. I veikartet vårt, som mange av dere sikkert også kjenner, så har vi disse 10 strakstiltakene, som nå 52 selskaper har signert på, og et av disse strakstiltakene er at man skal etterspørre fossilfri byggeplass. Så det er altså mange byggherrer i hele landet som begynner å etterspørre det, men målet er selvfølgelig helt utslippsfritt. Der har det også mange erfaringsrapporter, en god veileder som blant annet Enova står bak, som dere finner tips om på vår side. Nyheter her, det er at det blir et nasjonalt forbud mot fossil byggtørk og byggevarme i 2022. Og en helt fersk nyhet er at Oslo kommune nå krever fossilfri byggeplasser på alle byggeplassene, både de som bygges av deres egne og av private. Og Raimo Johansen varsler at om 3-4 år så vil det komme krav om utslippsfri, altså helelektriske byggeplasser. Så det kan være verdt å ta med seg. Så det var altså fjerde fossilfri, utslippsfri byggeplass. Det femte og siste klimakurtiltaket vårt, det er selvfølgelig da energieffektivisering av bygg. Og vi er jo så heldige at vi har mye vannkraft i Norge med ren energi, men den skal jo brukes av stadig flere. Så hvis vi er flinke til å energieffektivisere byggene våre, og også passe på at effektbehovet ikke varierer så mye at vi er avhengig av disse toppene om å ha mye energi allikevel, så kan vi frigi ren elektrisk kraft til industrien, til alle disse anleggsplassene, til transport og kanskje også til eksport etter hvert. Arnstad-rapporten, som jeg faktisk førte i pennen for 10 år siden,
viste at det er mulig å halvere utslippene, eller unnskyld, energibruken i eksisterende bygg. Enova har jo vært en veldig viktig aktør der og bidratt til at vi har greid å komme ned veldig mye, selv om vi nok dessverre ikke er nede på 50%. Der er det mye særlig da på eksisterende bygg å hente. Grønn Byggallianse har jobbet med dette lenge. Vi har blant annet gjennomført Fang energityven i mange år og vist at bare ved å gå en natterunde og identifisere det som står på, som ikke trenger å stå på, så kan man spare masse. I snitt så ser vi det har ligget mellom 5 og 9 kWh per kvadratmeter per år i besparelser på forholdsvis enkle eller enkle gratis tiltak, lave epler. Og vi har regnet med at hvis man har et kontorbygg på 10 000 kvadrat, så betyr det å spare ca. 60 000 i året, altså uten investeringer. Vi kårer også årets grønne driftsteam, fordi vi mener at drifteren har en viktig rolle, og vi har et kurs som heter Grønn eiendomsdrift, som er et e-læringskurs med en fordypning i klasseromskurs som over 1000 har tatt. Så byggherrer som Statsbygg, Undervisningsbygg, men KLP, både Trondheim og Oslo, Moss kommune og mange andre har sendt sine driftere på kurs for å lære energieffektivisering av eksisterende bygg og for å ta ut dette potensialet. Når det gjelder nybygg så vet vi jo at vi har ganske strenge forskrifter, men det er også mulig der å komme enda lenger ned. Vi ga for noen år siden ut denne her fra C til A, altså energiklasse C til energiklasse A, som viser noen tips på hvordan du da kan få rehab og nybygg kan gjøre bygget ditt enda mer energieffektivt. Så det er noen virkemidler på dette området. Og her vil jeg også minne om Enovas konseptutredning støtte, som kan gjøre at prosjektet da kan få hjelp til å se hvor potensialet ligger, sånn at det får et bedre beslutningsgrunnlag for å iverksette tiltak. Så nå har jeg altså foreslått 5 grep for Klimakur, som vil kunne redusere utslippene fra vår sektor med 50%. FutureBuilt, som vi er partner i, som er et program i Oslo, Drammen, Asker og Bærum, har vist gjennom de siste 10 årene at det er mulig å halvere utslipp. I denne rapporten viser de alle disse spennende prosjektene som man da kan få inspirasjon av. Og nå går FutureBuilt over i en ny 10-årsfase som heter FutureBuilt 2.0. I videreføringen av FutureBuilt så vil man selvfølgelig da stramme inn kravene, og FutureBuilt har derfor lansert noe som heter FutureBuilt Zero. Hva er det? Jo, der har FutureBuilt sett på at banen for utslippskutt for alle bygg må jo gå fra dagens praksis ned til 50-55% kutt i 2030 og ned til 90-95% kutt i 2050. For å være FutureBuilt-prosjekt må du hele tiden ligge da 50% under hele veien. Og mange spør oss om ja, men hvor skal vi legge oss hvis vi skal ha noen mål for vår organisasjon. Men da kan jo det være et fint utgangspunkt å si at man enten legger seg på FutureBuilt, som da er halvparten, eller man legger seg mellom dagens praksis og beste praksis. Mer info om det kan dere få fra oss eller FutureBuilt, og det ligger også informasjon ute om hva FutureBuilt Zero er. Så det var det jeg hadde tenkt å gå gjennom under denne lunsjen. Mye informasjon, men forhåpentligvis noe dere kan ta videre, og dere kan altså finne info om det på da lenken som Anders har lagt ut her, eller ved å gå inn på våre hjemmesider direkte under Kunnskapsbank og publikasjon. Så da kan jeg har også lyst til å si det at vi gir ut nyhetsbrev en gang i måneden, så på mandag så kommer det et nyhetsbrev med spesielt fokus på klima, og her kan dere også finne mye av den informasjonen som jeg har gitt i dag. Og hvis dere ikke allerede abonnerer på nyhetsbrevet vårt, det er helt gratis, så vi har vel snart 5000 abonnenter, så kan dere gjøre det i en lenke som også Anders skulle legge ut, eller så finner dere det på forsiden på nettsiden vår helt nederst. Så da åpner jeg for spørsmål, og da må du hjelpe meg, Anders. Er det noe som har... Det har kommet inn 4 spørsmål. Ja. Jeg kan ta dem fortløpende. Første tror jeg går til det andre tipset. Hva mener du med spare? Er det utslipp, eller er det økonomisk og utslipp du mener? Du nevnte altså det å spare.
Så hva det egentlig meningen å spare? Spare på hva? Ja, det andre tipset, det var materialer og ombruk, var det det du snakket om? Ja, var det. Ja, spare, sa jeg spare. Altså det å bruke materialer, altså tipset var å ombruke flere materialer. Fordi at ved å ombruke, så da slipper man å produsere nye materialer. Og ved, altså vi vet at produksjon og transport av nye materialer bidrar til store utslipp, så ved å ombruke, så forlenge da levetiden til et produkt, så vil man da spare på de materialene som man ikke trenger å produsere på nytt. Det var det jeg legger i spare, jeg vet ikke helt om jeg skjønte spørsmålet, men... Nei, vel, poenget vårt vel at vi har til lettere til å spare CO2, men det økonomiske må ta med det, ja, men det er regjeringen. Ja. Nei, der vil jeg jo si at Entra er jo tydelig på at det prosjektet som de hadde i Kristiansands gate, det var kostbart, og det skyldes ikke minst altså, at det stilles krav til såkalt C-merking og da dokumentasjon av det eksisterende produktet. Det er tungvint og det er vanskelig, og det har kostet mye penger. Nå jobbes det med både i EU og også ifølge Astrup i Norge, som vi så i dette Dagsrevyen-slaget som vi hadde i august, hvor vi utfordret Astrup akkurat dette her, hvordan man kan få dette her til. Og det vet vi at våre søsterorganisasjoner også jobber med i andre land. Så foreløpig så er det vel mest å spare hvis man da bruker materialet fra sine egne bygg, for da slipper man unna denne dokumentasjonen. Men hvis man skal dokumentere og bruke andres bygg, så vet vi at det er en økonomisk utfordring. Ja. Andre spørsmål. Hva tenker dere om at man enda ikke har implementert direktivet, parentes 10-2018, og energieffektiviseringsdirektivet i 2012-2018? Nei, der tenker vi vel at det er sendrektighet, kan man vel si. Vi hadde noe som heter Grønt ekspertforum nå nylig, hvor vi inviterte en som heter Paul Frivold til å komme og fortelle. Han sitter i Brussel og var veldig tydelig på at Norge må implementere EU-direktivene, så det å bare utsette og utsette, det har ingen hensikt. Kom i gang, vi er nødt til å gjøre det uansett. Og han oppfordret jo organisasjoner til oss og våre medlemmer til å presse på norske myndigheter, sånn at man da innfører disse direktivene. Og vi hadde også en liten videosnutt med lederne for konsulentselskapene som var veldig tydelige på at hvis ikke Norge gjør dette her, så blir vi altså akterutseilt, vi blir lite konkurransedyktige fordi vi er ikke på tritt med resten av Europa. Så vi kan ikke annet enn å være enig med den som skriver det. Jeg antar at det var en litt frustrasjon med at Norge er treige på å innføre direktivene. Vi gjør så godt vi kan og tar dette her opp i møter som vi har med myndighetene. Vi kan se om vi retter til, det er 203, men er noen av disse klimatiltakene som kan skape mer aktivitet i bygg- og eiendomssektoren i tillegg til bare kutte utslipp? Altså, hva leser du som, hva er kanskje ja, effekten på bare det å jobbe med utslipp? Hva skjer av andre typer aktiviteter? Ja, et veldig fint spørsmål. Jeg tenker jo det at det å reparere og ombruket vil skape arbeidsplasser, og man trenger jo ikke altså, det å si at ja, du skal rive mindre, så tenker man at ja, skal det bygges mindre da, og skal det produseres mindre, men jeg tenker jo at produsenter faktisk kan se det som en mulighet, og ikke da tenke at de taper marked, men at de kan ta tilbake materialer da, som ikke er, hva skal jeg si, etter endt levetid i et bygg, bearbeide de og selge videre. Vi ser også at det kommer nye løsninger som å leie ut i stedet for å selge. Philips har jo sånne løsninger, Mitsubishi Heiser har det også. Så nye forretningsmodeller tror jeg er resultatet av disse nye måtene å tenke på. Vi vet at det kommer, men da gjelder det å ikke jobbe imot, men faktisk se hvilke muligheter som ligger der.
Norcem Heidelberg et annet område. Vi vet at dette kravet nå kommer til EU også i andre land, selv om vi i Norge har mer fokus på å spare utslipp på materialsiden. Men jeg tenker jo at den teknologien som er utviklet i Norcem vil være en eksportartikkel som også vil kunne skape flere arbeidsplasser. Bra, da klokka ett minutt på. Vi har et spørsmål til, var det ikke det? Vi rekker akkurat det. Har du forslag til det viktigste leietaket kan gjøre, samtidig som man ønsker å holde til i nye og freshe kontorlokaler, altså dette med å flytte noe nytt, men hva er det leietakeren kan påvirke da, for at kanskje ikke alt skal være rip and replace, som vi kaller det så fint? Ja, det et veldig godt spørsmål. Jeg har lyst til å bare ta en liten historie der når Grønn Byggallianse skulle finne nye arealer, og vi var med megleren og så på et veldig flott areale, og vi kom inn, og megleren sier til oss at her må dere ha god forestillingsevne, fordi at her skal selvfølgelig alt skiftes ut. Det var et flott steingulv hvor han da sier at ja, og dette her steingulvet, det skal selvfølgelig skiftes ut, for det noe med det problemet med det. Ja, hva da? Er det noen fuktskader eller hva er det for noe? Nei, men der, vi må ta ned den veggen der, og da blir det en annen farge på gulvet på den andre siden, så det skal vi selvfølgelig bytte ut. Og så videre, og så videre. Hvorpå vi sa at ja, men altså, vi synes dette er helt greit, og vi kan ikke flytte inn her hvis dere skal skifte ut og rive ut alt, for det i strid med vår filosofi. Så ble megleren helt stille, og så sa han, ja, jeg helt enig, det helt galskap. Og jeg tenker jo nettopp det at her tror kanskje megleren eller byggeieren at du som leietaker krever at alt skal skiftes ut. Så hvis man tidlig ute og flagger at her har jeg lyst til å se, jeg positiv til gjenbruk, selvfølgelig skal det se fresht ut, men det kommer det stadig flere eksempler på. Storbrand har blant annet jobbet med det, Storbrand Eiendom, men også andre av våre medlemmer har flinket til det. Og igjen, se på den nye kunnskapspakken for leiearealer, som et dialogverktøy mellom byggeier, megler og leietaker. Her kan dere forhåpentligvis hente en del inspirasjon. Det var det vi hadde. Da tror jeg vi bare avslutter. Katarina, jeg lanserer en liten poll. Så kan du få lov til å avslutte, og så stopper du. Ja. Tusen takk skal dere ha alle sammen. Ta gjerne kontakt med oss, og nå har vi også tipset om en del både nyheter, verktøy, gode eksempler, og så håper jeg at det har gitt litt håp om at vi sammen skal greie å stoppe klimaendringene, og at vi ikke lenger skal være den glemte klimakjempen, men en som myndighetene hjelper og ser potensialet hva vi faktisk kan få til. Takk skal dere ha.